Velkommen til Grunnkreftforeningens seminar om eggstokkreft. Dette er den første i en serie seminarer på web som vi skal ha nå på sensommeren. Vi hadde jo også et nå før sommerferien om grunnkreft og covid-19, som dere finner ute på vår nettside hvis dere har lyst til å rekapitulere det. Men nå i dag så er det altså eggstokkreft som er temaet. Og vi har et høyst kompetent panel med oss her i studio i dag. Vi har overlege Bente Wilming fra Radiumhospitalet, som skal fortelle litt om de behandlinger som i dag gis på eggstokkreft. Og her har det jo heldigvis også skjedd ganske mye nytt den siste tiden, så det er spennende å høre om. Vi har fått fra Stavanger universitetssykehus Cecilie Torkelsen, som også er overlege der, og som jobber mye med forskning, som skal gi et innblikk i hva som kan komme av behandlinger. Men før vi hører dere, så skal jeg også velkommen til Grunnkreftforeningens leder, Jeanette Hoel, som vil ønske velkommen, og vær så god til deg. Jeanette. Tusen takk. Hjertelig velkommen alle sammen til webinar om eggstokkreft. Eggstokkreft er en diagnose som dessverre veldig ofte blir oppdaget veldig sent. Og mye av årsaken er nok fordi at eggstokkreft har diffuse symptomer. Dette har Grunnkreftforeningen valgt å sette fokus på, og i samarbeid med spesialister så har vi blant annet utviklet nettsiden vår kjenetti.no. Der har vi utarbeidet et spørreskjema som kan gi en indikasjon på om du som kvinne bør oppsøke lege for en ekstra kontroll. Kjenetter ble etablert for en del år tilbake. Nå i dag så dekker den for alle de vanligste underlivskreftdiagnoser, men den gangen så ble den opprettet med oppmerksomhet på eggstokkreft. Og grunnen til det var nettopp fordi at det er så mange diffuse symptomer på denne diagnosen. Heldigvis så har det skjedd mye positivt på veien siden jeg begynte som leder i Grunnkreftforeningen når det gjelder behandling av eggstokkreft, og spesielt de siste årene. Vi har jo vært vitne til i Grunnkreftforeningen at det har vært medisiner på markedet, men dessverre så har de ikke blitt godkjent av myndighetene, helsemyndighetene i Norge, som vi har forventet og ønsket. Dette har vi jobbet mye med i samarbeid med spesialister, og det har vært en stor glede at både det ene og det andre medikamentet har blitt godkjent. Vi kommer til å fortsette å jobbe opp mot helsemyndighetene og det politiske miljøet. Så jeg vil takke spesialistene som tar oss med på lag og forteller oss om hva som skjer også innenfor forskning. Vi prøver å bidra tilbake ved å stille opp som brukerrepresentanter og ikke minst fange inn opplysninger fra våre medlemmer der ute som gjerne ønsker å gi i den viktige forskningen som er, nemlig dele sin erfaring og sin historie. Så med dette så ønsker jeg dere hjertelig velkommen til webinaret om eggstokkreft, og da gir jeg ordet videre til Bente Wilming. Ja, jeg skal altså snakke om behandling av eggstokkreft, sånn som den har vært til nå, og også presentere og ha hovedfokus på nye studier som har kommet, og de skal også prøve å presentere på en enkel måte. Så jeg har kalt foredraget «Behandling av eggstokkreft, gammelt og nytt». Og her ser vi en illustrasjon av de indre kvinnelige kjønnsorganer som befinner seg i underlivet. Her ser vi skjeden, livmor med eggleder og eggstokk.
Og den vanligste formen for eggstokkreft, den går jo ut fra overflatecellene her på eggstokken. Og betegnelsen eggstokkreft, det omfatter også kreft i eggleder og bukhinnen, som er den hinnen som kler bukens innside. Og dette er nok mye fordi behandlingen av de tre kreftformene er lik. Og jeg vil snakke om den vanligste formen for eggstokkreft her, et såkalt høygradig, som innebærer kreft med mest aggressive celler. Og eggstokkreft er for øvrig den vanligste gynekologiske kreftformen, og den sjette vanligste kreftformen blant kvinner i Norge, og hvert år oppdages ca. 450 nye tilfeller da. Primærbehandling ved eggstokkreft består av en også omfattende operasjon hvor formålet er å fjerne mest mulig, eller fjerne alt eller mest mulig svulstvev. Under denne operasjonen er målet å fjerne eggstokker, eggledere, livmor og det fettforkle som henger ned fra øvre del av tarmen, eventuelt lymfeknuter og alt synlig svulstvev. Og de fleste har behov for kjemoterapi etter operasjonen for å fjerne gjenværende kreft som ikke er synlig med det blotte øyet under operasjonen. Og pasienter i det tidligste stadium, stadium 1, som er begrenset til eggstokken eller eggledere, vil i noen tilfeller ha behov for kjemoterapi, og blant annet alle med høygradig kreft. Og alle pasienter i mer langtkommen stadium, stadium 2-4, har behov for etterfølgende kjemoterapi. Og standardbehandling er kombinasjon av karboplatin og paklitaxel, eller taksol som det heter, gitt som 6 kurer med 3 ukers intervall. Og denne standardbehandlingen, og dette har faktisk vært standardbehandling siden 2004. Og kjemoterapi det gir vi til pasienter av og til før operasjon, da gjerne 3 kurer, hvis de ikke er kandidater for operasjon primært. Det kan være at de har blodpropp i lungene, eller at det er for utbredt sykdom, slik at vi prøver å skrumpe svulstvevet ved cellegiftkurer, for så å få ut alt under operasjon senere. Og vedlikeholdsbehandling med bevacizumab, eller som det heter Avastin, det kan vi gi til pasienter med høy risiko for tilbakefall. Og det er da pasienter som har gjenværende svulstvev etter operasjon, de med mest langtkommet stadium og de som er primært inoperable. Og så til det som er nytt når det gjelder primærbehandling. Det er, denne studien her er bakgrunnen for nyetablert behandling, SOLO-1-studien som den heter. Her ble pasienter med nydiagnostisert, avansert og høygradig ovarialkanser inkludert, og de måtte ha BRCA-mutasjon, det vil si genfeil i genene BRCA1 eller BRCA2, noe som medfører økt risiko for eggstokk og brystkreft. Og omtrent 10-15% av eggstokk- eller eggleder-krefttilfellene, det skyldes arvelig genfeil eller mutasjon i disse genene. Pasientene de måtte ha respondert på platinumbasert, det vil for de aller fleste være at de har respondert på karboplatin. Og etter kjemoterapi så ble gruppen delt i to. Den ene fikk behandling med olaparib, og den andre gruppen fikk placebo. Altså bare tabletter som ikke inneholder annet enn mel og vann. Og målet med denne studien, endepunktet som det heter, det var tid til sykdommen kom tilbake eller at svulstvevet økte. Og olaparib, eller også niraparib som jeg kommer tilbake til senere, det er en type medisiner som inntas gjennom munnen, som hindrer reparasjon av feil som oppstår i kreftcellene, slik at disse cellene dør. Og her er resultater av studien. Og da bortover her så ser vi tid i måneder fra pasienten ble inkludert i studien. Og oppover på denne aksen er det prosent som ikke har fått tilbakefall. Slik at her oppe er det 100%, er det ingen som har fått tilbakefall. Og etter hvert som tiden går så er det flere og flere som får tilbakefall her.
Den blå kurven viser de pasientene som fikk olaparib, og den røde kurven viser de som ikke fikk olaparib, men placebo. Og det vi ser er at etter ca. 14 måneder, da var det 50% i placebogruppen, altså de som ikke fikk olaparib, som hadde fått tilbakefall. Og med ved analysering her ved ca. 4,5 år var det fremdeles under halvparten av pasientene som hadde fått olaparib som hadde fått tilbakefall. Så en betydelig forskjell. Og når en så på hvordan situasjonen var etter 3 år, så var det da ca. 27% i placebogruppen som enda ikke hadde fått tilbakefall, mens hele 60% i gruppen som fikk olaparib som enda ikke hadde fått tilbakefall. Så i september 2019 besluttet da fagdirektørene i regionale helseforetak at pasienter med BRCA-mutasjon som hadde respondert på platinumbasert, altså karboplatinbasert behandling, kan behandles da med olaparib eller Lynparza som det heter. Og det skulle de få på et såkalt gruppeunntak for denne gruppen inntil beslutningsforum, som er det øverste nivået når det gjelder å ta nye metoder eller ny behandling i bruk, hadde fattet sin beslutning. Og det gjorde de 27. april i år, og da besluttet at olaparib eller Lynparza kan innføres som vedlikeholdsbehandling til pasienter med avansert, altså langtkomment eggstokkreft, og som har da BRCA-mutasjon og høygradig kreft. Og de måtte altså ha respondert, altså hatt effekt av platinum. Og når det gjelder behandlingsvarigheten, så har vi mulighet til å gi den behandlingen med olaparib inntil pasienten får tilbakefall eller økning av svulstvevet, eller uakseptable bivirkninger. Da. Og inntil 2 års behandling. Så hvis pasienten har fått fjernet alt og er sykdomsfri etter avsluttet kirurgi og kjemoterapi, så kan vi gi denne behandlingen i 2 år. Men de pasientene som hadde fremdeles sykdom etter avsluttet kjemoterapi, så har vi lov til å behandle pasienten videre med olaparib, så sant vi mener at det er hensiktsmessig. Så til tilbakefall av eggstokkreft, for dessverre er det jo sånn at de fleste pasienter med langkommet eller avansert stadium på diagnosetidspunktet får tilbakefall av sykdommen. Til tross for at hele 80% blir friske etter behandling, så får 75% tilbakefall når det er blitt diagnostisert i langkommet stadium, som jo de fleste er. Og da defineres sykdommen som inkurabel eller kronisk, og vi har hovedfokus på lindrende behandling. Og ved behandling av tilbakevendende sykdom ser vi alltid på hvor lang tid det har gått siden pasienten fikk siste cellegiftkur, for det er avgjørende for behandling. Har det gått lang tid, tradisjonelt over et halvt år etter siste kur, så vurderer vi alltid kirurgi igjen. Og pasienten anbefales da behandling med 2 stoffer, hvorav karboplatin er det ene stoffet. Og den gis som regel i kombinasjon med doxorubicin-liposomal, som er det samme som Kelix, eller paclitaxel, altså Taxol. Men er det kort tid fra siste cellegiftkur og til tilbakefallet kommer, så vet vi det at pasienten ikke er tjent med 2 stoffer, fordi det bare gir mer bivirkninger og ikke noen bedre effekt. Og da har vi flere enkelstoffer å velge mellom, blant annet da Kelix, gemcitabin og ukentlig Taxol. Men den senere tiden så har man gått mer imot å gi 2-stoffsbehandling med karboplatin og et av de andre stoffene, eller bare karboplatin, selv om det har gått litt mindre tid enn 6 måneder etter siste kur, fordi vi vet at det er flere pasienter som har effekt av karboplatinbasert behandling da også, og som vi skal komme til senere, så har vi jo da, hvis de responderer på det, mulighet til å gi dem en vedlikeholdsbehandling.
Og har pasientene væske i bukhulen eller i lungesekken, så kan vi gi tillegg av bevacizumab eller Avastin. Og siden 2015 så har vi hatt lov til å gi pasienter med disse BRCA-mutasjonene og som har respondert på behandling, olaparib vedlikeholdsbehandling. Og det som er nytt i behandlingen ved tilbakefall av eggstokkreft er at nå også pasienter uten BRCA-mutasjoner kan få vedlikeholdsbehandling. Og det er to studier som ligger bak dette. Den ene er denne studien her, SOLO2-studien. Nok så lik design som den forrige studien jeg presenterte, SOLO1. Men dette gjelder altså ikke i primærbehandling, men ved tilbakefall av eggstokkreft. De måtte altså ha BRCA-mutasjon, og de måtte ha respondert på siste kjemoterapibehandling med karboplatin. Og etter kjemoterapi så ble de delt i to grupper, hvor den ene fikk olaparib og den andre placebo. Og her var, i motsetning til den forrige studien, endepunktet eller målet med studien totaloverlevelse, eller tid til død, altså hvor lenge pasienten lever, ikke hvor lenge lang tid det tok til sykdommen progredierte eller økte på. Og det studien viste var at pasienter som fikk olaparib hadde ca. 13 måneder lengre overlevelse. Altså de levde i 13 måneder lengre, de som fikk olaparib, enn de som ikke fikk olaparib. Og når de justerte da for pasienter som ikke hadde fått olaparib i denne studien, men som hadde fått olaparib eller lignende stoffer senere, så fant de ut da at det var 16 måneder lengre de levde, de som fikk olaparib i forhold til de som ikke fikk olaparib. Og den andre studien som ligger bak endringer i våre retningslinjer er denne studien her, NOVA-studien. Her var det også da tilbakefall av eggstokkreftpasienter som ble inkludert, men her kunne både pasienter som hadde og som ikke hadde BRCA-mutasjoner inkluderes. De måtte også ha respons på siste platinum- eller karboplatinbasert behandling. Og som den forrige studien ble det delt i to grupper. Den ene fikk da niraparib, og den andre fikk placebo. Og niraparib er samme type stoff som olaparib, en såkalt PARP-hemmer. Og målet her var ikke total overlevelse, altså hvor lenge de levde, men tiden til tilbakefall. Og det studien viste var at når vi så på de pasientene som hadde BRCA-mutasjon, så levde de, eller gikk det 21 måneder før sykdommen økte på, eller de fikk tilbakefall. Til forskjell fra den gruppen som ikke fikk niraparib, så var det bare 5,5 måneder til tilbakefallet kom, altså en betydelig forskjell. Og når det gjelder pasienter som ikke hadde BRCA-mutasjoner, så var det også en signifikant eller betydelig forskjell mellom de gruppene, men ikke så stor som for de som hadde BRCA-mutasjon. De som fikk niraparib, der gikk det litt over ni måneder før de fikk tilbakefall, til sammenligning 4 måneder cirka for de som ikke fikk niraparib, men placebo. Og på bakgrunn av disse to studiene besluttet da Beslutningsforum 25. mai, så det er jo ganske kort tid siden, at både olaparib og niraparib, eller Zejula som det heter, kan innføres som vedlikeholdsbehandling av pasienter med tilbakefall av da BRCA-negativ, altså de som ikke har BRCA-mutasjon, høygradig serøs eggstokkreft som har respondert da på karboplatin eller lignende behandling. Og Legemiddelverket stod det i svaret fra dem at de mener at det er i utgangspunktet er rimelig å anta at det er omtrent lik effekt mellom niraparib og olaparib, men at en antakelse om at forholdet mellom altså PFS og OS, som er progresjonsfri overlevelse og totaloverlevelse, altså tid til sykdommen kommer tilbake versus totaloverlevelse, den forholdet der er vanskelig å validere. Altså det de mener er at selv om man har funnet at det er tid til sykdommen kommer tilbake, at den er betydelig, så vil ikke det nødvendigvis si at pasienten lever lenger. De synes det er vanskelig å vurdere da.
Så tenkte jeg skulle si litt grann om bivirkninger av niraparib eller olaparib. Litt samme type bivirkninger som ved cellegift, oppkast, kvalme, og den kan også påvirke benmargen med blodprosentene da, prosenten, blodplater og immunforsvaret. Noen kan få fatig eller kraftig tretthet, de kan få endret smaksopplevelse, hodepine, diarré eller forstoppelse, og niraparib-pasientene kan utvikle, eller de som får niraparib kan utvikle høyt blodtrykk. Og dette her er hvordan vi følger opp pasientene i primærbehandling med kontroll hver tredje måned i 2 år, og deretter til og med 5. året hver 6. måned, og så årlige kontroller. Og da ved disse kontrollene så gjøres jo klinisk undersøkelse, gjerne gynekologisk undersøkelse og undersøkelse av lymfeknutestasjoner. Og det tas blodprøve med tumormarkøren CA125, som jeg antar at er kjent for de fleste. Og mens ved symptomer eller funn så gjøres CT. Men når det gjelder pasienter som får behandling da med olaparib eller niraparib, så må de kontrollere blodprøver hyppigere enn hver tredje måned. Så for olaparib så er det anbefalt da blodprøve før oppstart, så benmargen må være restituert før man, altså fra forrige cellegiftrunde, før vi starter opp med olaparib. Og deretter må pasienten ta månedlige prøver i 1 år, og så periodevis, det pleier å være hver tredje måned. Og når det gjelder niraparib eller Zejula, så er det nokså likt kontrollopplegg før oppstart, men de anbefaler ukentlig prøver første måned, og deretter månedlig i 10 måneder, og så regelmessig. Og siden niraparib kan påvirke blodtrykket, så må det også kontrolleres jevnlig. Det skal være normalt blodtrykk før oppstart, og så månedlig første år, og deretter regelmessig. Og når det gjelder blodprøver, så kontrollerer vi også nyrefunksjon. Og bortsett fra påvirkning av benmargen, så er det jo andre bivirkninger, som jeg nevnte, og de monitoreres jo kontinuerlig. Og får pasienten bivirkninger, så forsøker man først symptomatisk behandling. For eksempel hvis det oppstår kvalme og oppkast, så kan man ta medisiner mot det. Men hjelper ikke denne symptomatiske behandlingen, så må vi stoppe behandlingen hvis bivirkningene blir for alvorlige. Og når bivirkningene så er i retur og mild, og det skal være innen 4 uker, så kan behandlingen gjenopptas da, og da som regel i redusert dose. Så er det også sånn at de aller fleste pasienter får bivirkninger av niraparib eller olaparib, men de er som oftest milde og forbigående. Så til slutt oppsummering av det som er nytt da, innen behandling av ovarialkanser. I primærbehandling så kan vi gi da olaparib til pasienter som har BRCA-mutasjon og høygradig avansert kreft, og som har respondert på karboplatinbasert behandling. Og den olaparib kan da gis i inntil 2 år hvis man er sykdomsfri etter kjemoterapien. Og når det gjelder tilbakefall, så er det jo den aller største gruppen som har konsekvens av disse studiene. For der kan altså alle pasienter som har respondert på platinum- eller karboplatinbasert kjemoterapi få behandling med disse PARP-hemmerne, olaparib eller niraparib. Mens har de BRCA-mutasjon, så må vi velge olaparib. Og har de ikke BRCA-mutasjon, så kan vi velge enten niraparib eller olaparib. Og pasientene kan da stå på den behandlingen inntil de ikke har effekt av den lenger. Så det var vel i grunn det jeg hadde tenkt å si. Ja, takk skal du ha. Da er det som sagt fullt mulig at dere kan stille spørsmål ved å bruke den chatfunksjonen som ligger på høyre siden av bildet som dere ser på PC-skjermen deres. Før vi går over til neste innlegg, så har jeg lyst til at vi skal vise en liten film som Gynekreftforeningen har lagd om eggstokkreft. En film som du også finner på våre nettsider.
Er du klar for tur? Jeg heter Inger, jeg 52 år og bosatt i Holmestrand. Jeg har eggstokkreft med spredning til bukhinnen. Jeg kronisk kreftsyk. Jeg ble diagnostisert høst 2015. Sykdommen ble tilfeldig oppdaget ved en gynekologisk undersøkelse hvor det ble tatt en innvendig ultralyd av meg. Tegn på endringer jeg hadde kjent i forkant var at jeg i økende grad var sliten og trett. Den fysiske formen min var redusert. Jeg hadde økt i vekt, og jeg opplevde at maven min var mer utspilt og stor enn tidligere. Jeg hadde endringer i avføringsmønstret mitt, og jeg hadde bortfall av menstruasjon uten å ha andre symptomer på overgangsalder. Mitt beste råd til deg som kvinne er at du tar tegn på endringer i kroppen din på alvor. Be om at det tas en blodprøve med en kancermarkør som heter CA-125. Og be om at du blir henvist til en gynekolog slik at du får tatt en ultralyd. Celleprøve avdekker ikke eggstokkreft. Mitt beste råd til deg hvis du har fått påvist eggstokkreft er at du forbereder deg godt til alle konsultasjonene. Skriv ned og still spørsmål. Sørg for, så langt det lar seg gjøre, å ha en annen med deg på konsultasjonene. To par ører hører bedre enn ett par gjør. Lær deg om sykdommen din, men vær selektiv med hensyn til hvor du henter kunnskap. Men det viktigste av alt er at du fortsetter å leve mest mulig. Det var vår informasjonsfilm om eggstokkreft. Nå går vi over til neste programpost her, og det er Cecilie Torkelsen som vil innvie oss litt i hva som skjer på forskningsfronten. Ja. Takk. Jeg har kalt innlegget mitt for kliniske studier og forskningsaktivitet. Og jeg vil gå litt igjennom hva som skjer, og litt om hva kliniske studier er og hva det kan innebære for dere. Som Bente også nevnte, så er gynekologisk kreft, det er ca. 10% av alle kreftsykdommer hos kvinner, og eggstokkreft, det er den mest vanligste. I 2018 så var det 444 nye tilfeller. Og dette har også Bente gått igjennom tidligere. En eggstokkreft, det er på en måte en samlebetegnelse på sykdommer som utgår fra eggstokker, eggleder eller bukhinnen. De behandles på samme måte, og litt som du sier, det er derfor de er under samme sykdom. Forekomsten av eggstokkreft, det har faktisk falt litt de senere årene. Det er vi jo veldig glad for. Men det er fremdeles ca. 500 nye tilfeller i året. Og en femtedel av disse skyldes en genetisk predisposisjon, altså typisk en BRCA-mutasjon. Og som du, Jeanette, også var inne på her, de har veldig vage symptomer, uspesifikke, og oppdages dessverre ofte i sent stadium. Og det er fordi at han sitter inne i magen, og det er ikke så mye nervefiber rundt der, så du får først symptomer når han har spredt seg ut i bukhulen. Han gir veldig sånn distinkte funn når man først har kommet så langt i sykdomsutviklingen. Man utvikler det som heter karsinomatose, som man ser bilder på det øverste bildet her. Det er sånne små knuter som ligger overalt i selve bukhinnen inni magen. Og så kan de gi ganske store svulstmasser nede i bekkene. Og så gir det typisk væskeproduksjon, så det er veldig mange av pasientene som kommer inn med at de har fått økende bukomfang og har ganske mye væske i magen når de kommer. Og diagnostikken, der er jo ingen god screeningmetode for eggstokkreft enda, dessverre. Man har forsøkt å finne en god screeningmetode. Man har kreftmarkører, men de er for uspesifikke. Og man har satt sammen et panel der man for eksempel prøver å gjøre ultralyd og blodprøve samtidig, men fremdeles er det ikke godt nok til at man har en screeningmetode. Pasienten har forskjellige symptomer og problemer, og det er vanskelig å lage en god algoritme for å diagnostisere det. Bente har snakket om dette før, så det trenger ikke gå så mye igjennom, men vi har tre typiske behandlingsmodaliteter for eggstokkreft, og det er kirurgi,
Det er cellegift, og så er det lindrende behandling. Og til tross for at det har skjedd en del store endringer i behandling, altså nå litt med forbehold om at disse PARP-hemmerne som vi snakket om, de har man ikke gode nok tall på langtidsoverlevelsen på enda, men i hvert fall sånn som man har foreløpige tall på, så er det ikke stor endring i økt overlevelse utover at man ser at flere behandlingslinjer vil hjelpe, men akkurat endringen i progresjonsfritt intervall, altså fra man er operert eller fått cellegift i første omgang til man får sykdomssymptomer igjen, den har vært ganske lik. Den ligger på rundt 18 måneder i snitt. Og denne tidslinjen her viser litt om disse forskjellige behandlingsmodalitetene, hvordan det utvikler seg. Olaparib kom i, altså PARP-hemma, det kom i 2015. Og standard cellegiftbehandlingen som vi bruker, som ble innført i 2004 da, som standardbehandling, der har vi carboplatin som ble utviklet rundt 1985 og paclitaxel. Og kombinasjonen da, på slutten av 90-tallet. Så det er behov for forskning, det er behov for å bedre behandlingen. Og hva er kliniske studier egentlig? En klinisk studie, det er en studie på mennesker, og der mennesket har samtykket til deltakelse i forkant av studien, og det er en studie for å vise en effekt, eller undersøke en effekt, ofte av et legemiddel, men det kan også være av en operasjon, eller av instrumenter, eller undersøkelser. Det er en utprøvende behandling. Og studier som gjøres på mennesker, det er for å undersøke virkningen av legemidler typisk, som jeg sa. Og målet er å få økt kunnskap om sykdom og behandling. Det som er viktig er at det å delta på en klinisk studie er ingen rettighet, og ofte så er det vanskelig å få inkludert pasienter i studier, for de har ofte strenge kriterier for hvem som får være med. Så hvis du har for eksempel hatt kreft før, eller at du har andre sykdommer, eller sånne ting, så gjør det at du kanskje ikke får lov å være med i en klinisk studie. Og det som også er veldig viktig, det er at kliniske studier vil aldri gi deg dårligere behandling enn det som allerede finnes. Alle studier som skal sammenligne to metoder, der kontrollen er altså best tilgjengelig rutinebehandling eller ny behandling, eller en tilleggsmedikament i tillegg til rutinebehandling. Og det er litt det som du har vært inne på med disse solostudiene, at man har på en måte sett på effekten av PARP-hemma først på de som har fått tilbakefall av ekstra kreft, så har man sett en effekt, og så har man gått videre og sett på de primærbehandlingene, og så har man sett en enda større effekt, kanskje. Men det er sånn man må gjøre studier for å være sikker på at vi ikke gir feil behandling. Da. Men det tar tid, og det kan være veldig frustrerende. Og så er det godkjenningen i tillegg da, som er ofte vanskelig. Og det som også er viktig, det er at alle studier som involverer mennesker eller biologisk materiale, altså bare det hvis du sier ja til å gi vev til en biobank, eller hvis du sier ja til at vev fra tumorsvulsten den kan brukes til en studie, så er det REC, altså Regional Etisk Komité, som skal godkjenne dette prosjektet på forhånd. Og alle studier som involverer legemidler skal godkjennes av Statens legemiddelverk. Og hvis du skal bruke medisinsk utstyr, så skal Helsedirektoratet godkjenne studien. Så det er et ganske omfattende løp for å få en studie inn og opp og gå. Og dette er sånn typisk sånn et oversikt over hvordan man gjør med kliniske studier. Du begynner liksom her i denne enden her, man har en idé, man har kanskje funnet en markør i svulsten, man gjør jo veldig mye sånn basalforskning, og så tenker man dette var interessant, dette legemiddelet vil jeg prøve ut. Man gjør typisk museforsøk for å se om det kan ha en effekt i mus, og det tar gjerne 1-3 år, og så går man over i kliniske forsøk. Og da har man først en veldig begrenset gruppe, og ser effekt i den på mennesker, og så går man over til litt større grupper, og litt større grupper, og så er det snakk om å godkjenne medikamentet, hvis det er effekt. Og de kliniske studiene de tar ofte 2-10 år, så det er ganske lang tid man bruker på å teste ut et legemiddel, så det å få det ut på markedet i total tid tar gjerne en 10-20 år. Altså. Så det er lang tid i forhold til når man først har hatt en idé om et legemiddel. Og det er jo en av fordelene med at man kan være med i kliniske studier. Da. Det er at man får tilgang til medisiner som man tror har en effekt på et tidligere tidspunkt enn man ellers ville fått det. Jeg går litt gjennom fordeler og ulemper. Som sagt, du får tidligere tilgang til behandling som kan ha potensiell effekt. Du får tett oppfølging av lege og sykepleier, og du får muligheten til å hjelpe pasienter med samme sykdom en gang i fremtiden. Men det er alltid noen ulemper med å være med i kliniske studier også.
Det kan kräva mer tid av dig, lite flera kontroller och kanske mer blodprover eller andra prover. Du kan få biverkningar av läkemedlen som blir prövd ut. Och det kan kräva att du må resa till behandling på ett annat sjukhus än där du bor. Det som är fint här i alla fall i landet är att hvis du önskar vara med i en klinisk studie och du får invilga att du kan vara med, så kan du få täcka reseutgifterna dina från patientresor. För det, då är det det tillbudet du har om behandling i Norge. Så det ska inte ge mer utgifter till resa. Men det är klart, det är ju mer tidkrävande allikevel, det vill det vara. Hvis du är intresserad i kliniska studier så är det olika kilder att följa med på vad som sker. Du har nationell kompetensetjeneste för gynekologisk onkologi på Radiumhospitalet som också har en hemsida som är väldigt fin där de uppdaterar med sina studier. Gynkreftföreningen uppdaterar och så har du sådana forskningsdatabaser som du går an och se i, men det kräver ofta att du har lite förkunskaper för det är mer en beskrivelse av själva studierna. Nu ska jag snacka lite om de studierna som pågår i Norge nu. Vi har en studie som heter Oreo, som framdeles går på Radiumhospitalet. Det är så att inte alla studier som är i Norge, de är inte på alla universitetssjukhusen. Det är ofta bara någon studiesteder. Och de inkluderar framdeles. Och den ser på tillbakefall och extrakräft som tidigare behandlar med en PARP-hämmer. Och då är det på en måte PARP, inte PARP som är behandlingen. Det har nettopp åpnet en studie i Norge som heter FIRST. Der ser man på cellgift kombinert med immunterapi og niraparib, altså en PARP-hemmer, til pasienter med ekstra kreft. Den har startet på Universitetet i Tromsø, altså på sykehuset i Tromsø, og han går også på Radiumhospitalet. Problemet med FIRST-studien er at rekrutteringen sannsynligvis kommer til å være ganske kort, men jeg kan ha hørt i hvert fall fra radiumhospitalene at de har begynt å inkludere her, så det er jo kjempeflott. Så vi håper jo at vi skal få noen pasienter i Norge til den også. Vi har også noen helt norske studier. Let's Go-studien er en studie som utgår fra Kristiansand sykehus og i kombinasjon med radiumhospitalet. Det er en intervensjonsstudie for oppfølging av gynekologisk kreft, livskvalitet, der man har utviklet en app der pasientene får tilbud om oppfølging, der man fjerner noen av kontrollene og har en del elektronisk tilbakemelding. Der er det 10 norske sykehus som deltar, noen er intervensjonssykehus og noen er kontrollsykehus. Det er også en studie som heter Impact-studien, som er en studie som ser på effekt av nye terapeutiske midler for pasienter som skal opereres for ekstra kreft. Det er en fase 0-studie, så hvis dere husker den studien som viste det oppsettet, så er det en studie før sånne utprøvingsstudier. Og den går ut på at man utnytter et sånt terapeutisk vindu mellom en diagnostisk prosedyre og en hodeoperasjon. Og den utgår fra Bergen, og utprøvende sykehus er Haukeland og Stavanger. Foreløpig, men vi håper vi skal få flere sykehus med. Der gir man pasientene en behandling imellom en sånn diagnostisk skikkelseoperasjon for å se om de kan opereres, enten en PARP-hemmer eller metformin, Albile eller ACE og letrozol som en aromatasehemmer. Den inkluderer fremdeles. Og så er det noen studier som skal opp på Radiumhospitalet nå. Det er immunterapi med avansert kreftsykdom. Den er en generell kreftstudie som utgår fra det norske Radiumhospitalet i Norge. Men som sagt, en internasjonal multisenterstudie, og Norge skal kunne inkludere 10 pasienter. Og der igjen så er det strenge inklusjonskriterier om at du skal ha spesielle antistoffer for å bli inkludert, men alle solide kreftsvulster, både ekstra kreft og alle andre kreftformer, kan vurderes for å være med. Så det er lite materiale vi kommer til å inkludere i Norge. Og så er det en operativ studie som skal i gang. Jeg vet ikke, den tror jeg ikke er i gang enda på. Han er i gang, ja. Men det går på reoperasjon. Hvis man kan gjøre en sekundær operasjon av pasienter som har tilbakefall av ekstra kreft, da man behandler med radionukleotidterapi under operasjonen.
Det er DNR som er det eneste sykehuset som utfører dette. Så er det noen kommende studier. En sette Duett, som går på behandling med PARP-hemmer etter at man har hatt tilbakefall eller progresjon på en PARP-hemmer, der man behandler med en immunterapi i tillegg. Der skal både Radiumhospitalet og Haukeland starte opp med denne når den kommer, men den kommer vel i løpet av høsten sannsynligvis, håper vi. Og så er det det de har nevnt her nå, for det er ikke så mange andre som er på trappene til å starte opp, men det er i Norden så er det et veldig godt samarbeid i forhold til studier som er både internasjonalt og i Norden for å starte opp, og man prøver å komme raskt i gang med oppstart. Og det har i løpet av de siste årene vært mange, mange studier som har blitt avsluttet, og som du snakket om nå nettopp, så har det jo gitt resultater i forhold til medikamentell behandling. Så det er mye forskningsaktivitet, og det er veldig bra. Det var vel egentlig det jeg ville si. Takk skal du ha. Da har vi kommet til spørrerunden vår, og som sagt, det er nest siste post på programmet her, så hvis dere har flere spørsmål nå, så må dere skrive det inn i chatfunksjonen som ligger på høyre side på nettsiden her. Men det er et spørsmål vi har fått, og det er liksom kriteriene for å få niraparib. Kunne du gått gjennom de litt, bare sånn overskriftaktig en gang til, for du hadde jo en del av det i foredraget ditt også? Ja, det er jo de som da har fått tilbakefall av eggstokkreft, og som ikke har genmutasjon. Men kravet er jo da at de må ha hatt respons, altså effekt av et platinum, som jo er karboplatin, som er det stoffet som vi vanligvis bruker, sånn at får pasienten tilbakefall, så får hun da behandling med karboplatin, med eller uten et annet stoff, og så tar vi en CT, og hvis CT-en da viser at svulstvevet har gått tilbake, det trenger ikke å gå helt tilbake, men noe tilbake, så sier vi at da har pasienten hatt respons av det, og da vet vi jo fra disse studiene at hun er godt tjent med å bli behandlet videre da med for eksempel niraparib. Og så er det en her som sier at hun har ønsket å teste ut niraparib, da, men hvor legen har sagt nei for at hun ikke oppfyller kriteriene for å få det, så vi er jo litt inne på det samme. Og de mente at hun ikke hadde respons på karboplatin, og så sier legen at hun må gjennom 4 nye cellegiftkurer først. Er det riktig? Ja, da forstår jeg ikke helt hvorfor, altså, jeg vet ikke hva slags nye cellegiftkurer det er da, men i hvert fall så, vi er jo nødt for å forholde oss til de forskningsresultatene som foreligger, og det beslutningsforum helsemyndighetene bestemmer, sånn at vi har ikke lov til å gi en PARP-hemmer til de som ikke har respondert på platinum, og vi vet jo også det fra, det er en grunn til at disse studiene er designet sånn at man må ha effekt av platinum, det er fordi at man vet at det er en sammenheng molekylærbiologisk der, En som sier har vært en oppfatning at olaparib har vært forbeholdt de som er braka positive, og at niraparib er de som er testet på braka negativt. Men ser nå at en del braka negative blir tilbudt olaparib i stedet for niraparib. Ja. Er dette med bakgrunnen i at niraparib har vist seg å ha flere bivirkninger enn olaparib? Nei, altså både olaparib og niraparib kan man bruke til pasienter som har respondert på platinum, enten de er BRCA-muterte, har BRCA-mutasjon eller ikke. Og når jeg gikk gjennom de studiene som gikk på olaparib, så var jo det bare for pasienter med BRCA-mutasjon. Så den Sensolo 2-studien, der var det jo altså da bare BRCA-mutasjon, og de fikk olaparib. Likevel så søkte de da om å få godkjent bruk av olaparib til pasienter som ikke hadde BRCA-mutasjon. Og det var jo på en måte logisk, fordi at den NOVA-studien med niraparib hadde jo vist at det hadde effekt også hos pasienter som ikke har BRCA-mutasjon, og så antok jo legemiddelverket da at niraparib og olaparib virker like bra, og dermed så fikk de godkjent det også for pasienter som ikke har BRCA-mutasjon.
Men vi står jo fritt til å velge om vi vil gi disse pasientene da uten BRCA-mutasjon, niraparib eller olaparib, og det blir jo en avveining. De har jo litt forskjellige bivirkningsprofil, og så er det ikke, må man se også på hva slags sykdommer og medisiner pasienten står på fra før. Det er ikke alle kombinasjoner som er bra i forhold til de medikamentene da. Kan du si litt om de bivirkningsprofilene som er på de to medisinene? Ja, altså det er jo benmargen som jeg sa må følges. Den kan gi lav blodprosent og lave blodplater og påvirke immunforsvaret akkurat som cellegiftbehandling. Det vanligste er nok at de opplever kvalme, men det kan man jo få kvalmemedisin mot, og de kan bli slitne og få hodepin og sånn. Men som sagt så er de ofte milde og forbigående, men selvfølgelig av og til så må pasienten ta en pause og må i gang med lavere dose. Og så er det jo greit da å kunne ha to ulike stoffer å spille på. Så fungerer ikke det ene, så kan man alltid prøve det andre da. Mm. Er de to medisinene testet mot hverandre i studier, både for nei, positive og negative? Nei, ikke det. Nei. Nei? Ikke det jeg vet i hvert fall. Er det noe som kommer, Cecilie? Ikke som jeg vet om. Ikke som jeg vet om. Nei. Det er klart, nå er det jo godkjent, sånn at det spørs jo om man vil gjøre studier da, for det vil jo det vil nok ikke være noen insentiver for å gjøre det, sånn sett. Men da sier du at det er legemiddelselskapene som må ta de studiene? Ja, sannsynligvis det vil det jo bli det, ja. Det er ikke noe dere kan ta på eget initiativ i klinisk virksomhet? Det er jo en mulighet, men det blir veldig dyrt, sånn at det vil jo kreve en enorm finansiering å kunne gjøre det. Ja. Så det vil jeg ikke tro det blir. Nei. Mm. Men det kan jo være, jeg tror det kan komme studier etter hvert der man vil ha forskjellig indikasjon for de forskjellige, der man vil finne, gjøre noen sånn subtype analyser og sånn. Så det kan være der komme, det tror jeg. Så er det en som lurer på hvilke muligheter til behandling har vi med lavgradig eggstokkreft ved tilbakefall? Er det noe, skjer det noe på forskningsfronten der? Ja, altså lavgradig kreft, det er jo ovarialkreft, det vokser jo sakte. Det er jo en fordel selvfølgelig. Ulempen er at det ofte ikke har så god effekt av cellegiftbehandling. Men vi vet at de aller fleste av disse svulstene, de vokser på hormoner, sånn at antihormonbehandling, for eksempel letrozol, som du var inne på, det, eller annen aromatasehemmer eller andre medikamenter som virker mot østrogen, har vist seg å ha god effekt. Så det er jo en behandling vi ofte setter i gang da. Det var faktisk de spørsmålene som har kommet inn, men der har vi et spørsmål fra Jeanette. Ja, her er det spørsmål fra salen, for å si det sånn. Ja. Nei, altså, det er jo fortsatt dessverre en situasjon med COVID-19, og jeg lurer veldig på, spesielt du da, Bente, som møter jo mange pasienter, og jeg lurer på, er det mye frafall av pasienter i forhold til hvordan tilgangen var før COVID-19-situasjonen oppstod. Grunnen til at jeg spør om det er fordi at Gynkreftforeningen har fått en del bekymringsmeldinger fra spesialister om akkurat dette. Veldig fint at du tar opp det, fordi det vi ser på Radiumhospitalet nå og har sett de siste månedene etter koronapandemien kom, er jo at vi har få pasienter. Vi har hatt til nå i hvert fall knapt ventetid på operasjon. Vi opplever at pasienten kan komme på poliklinikken en dag og bli operert neste dag. Mens tidligere var det jo ofte 3-4 ukers ventetid på operasjon. Og det er også andre tumorgrupper som har opplevd det samme, og vi tenker jo det at det skyldes at pasientene ikke tar kontakt med legen sin, og som du sa, det er jo diffuse symptomer med ovarial kanser. Det kan være at maven er litt oppblåst, at man har litt dårlig matlyst, og så videre, og har forståelse for at man kanskje ikke løper til legen sin akkurat da når det er fare for koronasmitte, men likevel, det er viktig at pasientene går til legen selv om det er diffuse symptomer. Det er veldig viktig. Du hadde et spørsmål til, Jeanette. Ja, eller en kommentar, for det er du inne på også dette med å ha kunnskap da, om eggstokkreft.
Og jeg vet jo at det er mange fastleger som har det, men jeg må jo også innrømme å si at vi har fått tilbakemeldinger fra en del pasienter som har vært hos fastlegen sin og ikke blitt tatt alvorlig. Mm. Så dette her er jo et område Gynkreftforeningen også har jobbet mye med. I samarbeide med spesialister har vi utarbeidet informasjonsmateriell til fastleger, sånn at de skal være mer bevisst på denne type diagnose. Bra. Da har det kommet inn noen spørsmål til her. Og det er en som faktisk lurer på om det er mulig å få tilbakefall så mye som 16 år etter at man har vært erklært frisk. Hun har oppdaget noen små kuler i den ene lungen, men det kan jo være noe helt annet. Nei, altså, jo lenger tiden går fra man har hatt sykdommen, jo mindre er jo risikoen for å få tilbakefall. Så det er jo lite trolig det. Men man vet jo fra andre områder at man kan få annen type kreft av den behandlingen man har fått initielt. Ja. Hvordan er det i forhold til den behandlingen man får for eksokreft, eller fikk for mange år siden? Ja, hvis det var strålebehandling for eksempel hun har fått for mange år siden, så vet vi det at det kan jo gi økt risiko for annen type kreft. Så jeg tenker at man må jo ta symptomer alvorlig uansett om man har hatt tidligere kreft eller ikke. Ja. Er man obs på dette, på kontrollene man er på? Og skal man på kontroller etter 16 år? Ja, vi har jo ikke noe fast tid for hvor lenge pasientene skal kontrolleres. Det er jo årlig da, etter 5 år. Men siden det er veldig sjeldent at du kommer tilbake så sent, så går nok ikke den pasienten her til vanlige kontroller, skulle jeg tro. Men ja, å være obs, det må man jo. Og også andre krefttyper. Ja. Jeanette var jo innom dette med korona i sted, og vi hadde jo et eget seminar om gynkreft og korona her før sommerferien, men du kan kanskje si noe om smitterisikoen er jo fortsatt ute i samfunnet, blant annet derfor vi har et webinar og ikke et fysisk seminar. Er det spesielle ting de som har hatt eggstokkreft bør tenke på i forhold til risiko knyttet til korona og smitte? Det er klart at så lenge de er under behandling, så er det jo, cellegiftene påvirker jo immunforsvaret, og de vil jo tåle, da eller kan i hvert fall risikere å tåle en koronasmitte dårligere når de har fått cellegiftbehandling, så de må jo være ekstra forsiktige. Det må de. Så det, men det gjelder jo i bunn og grunn samme tiltak og smittevern som for resten av oss. Da. Men og, ja... Da sier jeg takk for innleggene til dere to, Cecilie og Bente. Jeg vil også takke legemiddelselskapene MSD og AstraZeneca for at de har vært med og støttet dette seminaret økonomisk. Og før vi har en avslutning, så har vi lyst til å vise en liten informasjonsfilm om en viktig tjeneste som Gynkreftforeningen har, og som mange av våre tillitsvalgte står på for, nemlig likepersonstjenesten. Så tar vi en titt på den, og så skal vi avslutte her med et kort innlegg etterpå. Jeg heter Beate og har hatt livmorhalskreft og er likeperson. Da jeg ble syk, så opplevde jeg at det var veldig godt å ha en likeperson å prate med som hadde samme erfaring. Jeg heter Hanne, og jeg er likeperson for pårørende. Det ble jeg etter at min datter fikk en kreft. Pårørende trenger også noen å snakke med, for de blir ofte glemt. Du finner likepersoner på gynkreftforeningen.no. Du kan også gå inn på chatten vår, der du finner våre likepersoner som du kan få både råd og støtte av. Jeg synes dette har vært et veldig godt webinar. Stadig vekk så lærer jeg mye nytt. Og jeg håper at dette har gitt mye til dere som har vært med der ute. Jeg synes dere har lagt det frem veldig tydelig og brukt et språk som vi håper å si vanlige forstår mer. For det er jo klart, det er en utfordring man som pasienter kan møte på ganske ofte, det er liksom dette med språket. At helsepersonell har et litt annet språk enn det vi har. Så dette her var veldig tydelig og forståelig. Vi har vært inne om dette med korona. Jeg nevner igjen, det er viktig at dere der ute oppsøker lege hvis dere oppdager noen diffuse symptomer. Det er også viktig at dere som er i behandling fortsetter å følge opp behandlingen deres.
Det er trygt på sykehusene. De har gode tiltak. Og det er også viktig at dere følger opp og tar kontrollen deres. Dette her er noe dere gjør i samråd med helsepersonell. Og er dere usikre, så ta heller kontakt med dem. Jeg vil også anbefale dere til slutt at dere kan gå inn på Gynkreftforeningen sin nettside og se en videofilm som vi har laget der, som nettopp viser dette med trygghet og oppsøke sykehus i forbindelse med disse koronatider. Tusen takk for at dere kom, og takk for oss.